Oh yes, oh yes, oh yes, motherfuckers, we have been blessed. Ny pakke fra Hellhound, fuck yeah, boy! Tulli deisan, heisan, heisan, sveisan, og hjertelig velkommen skal du være til en splitter helvetes fette ny video her på min kanal. Og ikke minst, hjertelig velkommen til en ny smakstestvideo. I dag, som dere sikkert så, har vi fått en ny pakke hos Hellhound. Inni den pakken så er det forhåpentligvis et par smaker, i hvert fall som vi ikke har smakt før. Så jeg foreslår at vi rett og slett bare åpner pakken med det samme. Alright, la oss ta en titt og se hva vi har fått i denne herlige eska. Check this out. Masse, masse, masse Hellhound klistremerker. Sweet. Very nice, I like. Og så, flere t-skjorter. Og her er det noen som faktisk har fått med seg at jeg er en XL-gutt. Størrelse hest, perfekt. Eller størrelse sexmaskin, som jeg bruker å si. Enda en i XL, nice. Og tror du faen ikke det er i t-skjorta T der? I størrelse L, i tilfelle jeg går ned i vekt. I tilfelle. Og så har vi jo kronen på verket, nemlig energidrikker. Og her har vi Hellhound med julebrusmak, fantastisk god. Så har vi Hellhound original, den gleder jeg meg til å smake, for den har vi ikke smakt. Og så har vi faktisk Hellhound juiced, den har vi ikke smakt. Så to nye der vi ikke har smakt, altså. Og her, enda mer Hellhound med julebrusmak. Og enda mer Hellhound med julebrusmak. Og tror du faen ikke det er en siste her, Hellhound med julebrusmak. Fantastisk. Faen så deilig, da får jeg fylt på med yndlingsjulebrusen min. Så 6 flasker med energidrikk, masse helvetes klistremerker. Og faen meg 3 t-skjorte, det må jeg si. Tusen takk, Hellhound. Alright. Nå er jeg veldig spent her, for å si det mildt. Dette har jeg gått og gledet meg til. For hva er vel ikke bedre enn å få smake på ny databrus? Og nok en gang, takk for pakken, Hellhound. Dette er ikke en video jeg får betalt for å lage. Dette er noe jeg har fått gratis hos Hellhound. Dette er noe de har sendt av egen maskin. Sånn at uansett så kommer jeg til å gi dere min ærlige tilbakemelding. Og som før, når vi smaker på de her, så blir jeg å gi dem en rating fra 1 til 10. Jeg foreslår at vi starter denne smakstestvideoen med den originale Hellhounden. Så tar vi julebrus, siden jeg har smakt den før. Så tar vi juiced til sist, for det er faktisk den jeg tror jeg blir å like mest. En ting jeg glemte å si er at i dag har vi verdenspremiere på mitt helt egne Greven Tester kopp. Eller glass blir det vel kanskje heller. Sjekk den her bad boyen. Hæ? Med egen logo på alt. Faen, ikke verst bare det. Så det blir forhåpentligvis knallbra. Da starter vi med den originale. Let's go. Umiddelbart. Så får jeg den her gode standard energidrikkelukta. Du vet, sånn som original, battery, Red Bull, you name it. Det lukter lovende. Men før vi gjør noe som helst annet, så skal jeg faen meg ta meg et lite Hellhound klistremerke. Represent. Blir det rett? Noe sånt. Hehe. Ok, den ble litt skjev. Men det passer jo meg. Skal vi se på fargen? Som forventet. Ganske standard energidrikk farge. Litt lysere, faktisk. Igjen. Ganske standard energidrikk lukt. Vi tester. Oi! Ok. Ok.
slettes ikke dumt. Til vanlig så drikker jeg egentlig aldri original energidrikk, sånn som vanlig battery, vanlig Red Bull, vanlig Burn, New Burn og litt annerledes da, men allikevel. Vanlig battery var jo en stor favoritt for meg her for masse år siden, men den her tror jeg faktisk slår battery. Den nailer den vanlige type energidrikksmaken. Den er ikke for syrlig, for bitter, eller for overtagende. Det er ikke sånn at det kjennes ut som at munnen skal snerpe seg igjen, fordi det er så mye sukker og mannskit i det. For det er det jo selvfølgelig i den her også, men den her imponerte meg faktisk. Jeg hadde ganske mye lavere forventninger. For som sagt, jeg er ikke noe fan av vanlig energidrikk. Jeg må helst ha noe sånn her Monster Mango eller Hellhound julebrus eller noe sånt. Så den her, den får faktisk en ganske god score hos meg. Ta i betraktning at det her er en energidrikk uten noe tilsatt smak, så får den faktisk en sterk 7 av 10 hos meg. Godt jobba, Hellhound. Egentlig skulle jeg hatt et glass vann å skjølt ned med imellom. Jeg tror pinene meg gjør det. Alright, da har vi et lite glass vann til å skjølle ganen med imellom hver. Klar for neste. Hellhound Energy med julebrussmak. En av mine favorittdatabruser. Den lukta. Fargen, veldig fin. Standard rød julebrus farge. Lukter helt himmelsk. Den her vet jeg jo at jeg elsker. Let's go. Oh yes, baby. Oh yes. Oh yes. Fantastisk god rød julebrussmak. Ganske mild, ikke for overveldende. Passer sødme, blir liksom ikke for mektig. Så den her kan man drikke mye av uten å kveles. Nydelig. Jeg er jo veldig stor fan av brun julebrus, men det her tar meg tilbake til den tida. Jeg faktisk syns at rød julebrus var best. Ikke så veldig mye mer å si om den enn at løp og kjøp, jeg synes den er fantastisk god. En veldig overall velbalansert energidrikk. Ja, ja. Får selvfølgelig en 9 av 10 hos meg. Vel fortjent. Skjølle kjeften litt grann. Så er vi klar for neste og siste. Nemlig den jeg har gledet meg mest til. Hellhound Energy Juiced. Made with real fruit juices. Det lover veldig godt. Her har jeg ganske høye forventninger, så jeg håper Hellhound innfrir. Vi kjører. Oi. Her er det en whiff av noe godt, tror jeg. Yes. Det første som slår meg er tropiske frukter. Veldig fremtredende ananaslukt. Kanskje noe mango også inni der, innimellom. Papaya, jeg vet da faen. Noe tropisk og deilig i hvert fall. Oh my god, hvis det smaker halvparten så godt som det lukter, så er det her gull. Jeg kunne hatt en parfyme som lukta sånn her, liksom. Jesus Christ. Wow, ok. Fuck, vi må bare smake med en gang. Fargen. Litt sånn Fanta-gul-aktig. Og igjen, lukta. Det lukter så fantastisk. Please, ikke skuff meg nå. Amen. Yes. Oh yes. Nydelig. Det som jeg elsker er at med en gang det treffer tunga, det hørtes litt skjettent ut, men uansett, med en gang det treffer tunga, så får du en liten sånn, her er det noe syrlige saker. Den er syrligere enn den lukter, for den lukter veldig søtt. Men du får den her gode, runde, fyrt,
fyldige, tropiske smaken. Dette er ulikt noe annet jeg har smakt av energidrikk. Jeg har liksom ingenting å sammenligne den med. Men fy faen, dette er meget bra. Altså, den er faktisk så bra at jeg begynner å tvile på plasseringen til yndlingsenergidrikken min, Monster The Doctor. Så god er den faktisk. Dette er en energidrikk jeg ser for meg jeg kunne kose meg som faen med på en fullsjuk søndag. For på fullsjuke søndager så elsker jeg å ta meg en energidrikk og bare slappe helt av. Og glemme alt det dumme man gjorde dagen før. Det lille hittet du får, og den kriblinga rundt tunga når du drikker, er bare helt fantastisk. Wow. Jeg er mektig imponert, det må jeg si. Altså, når den klarer å konkurrere med yndlingsenergidrikken min som har vært yndlingen min i veldig lang tid nå, da blir jeg imponert. Enkelt og greit. Så det her overrasket meg. Jeg var ganske sikker på at den kom til å være god, men jeg visste ikke at den skulle være så god. Den er litt mer mektig enn for eksempel julebrus Hellhounden, men ikke for mektig. Den her tror jeg du kan kose deg med veldig til for eksempel et måltid, eller bare alene fordi faen heller. Nydelig. Jeg synes det blir veldig vanskelig å plassere den her. Jeg kan liksom ikke dethrone yndlingsdatabrusen min heller. Så, jeg vet da faen. Jeg er bare nødt til å sette den her på en veldig sterk 9 av 10. Jeg tror faktisk jeg må sette den side om side med yndlingsdatabrusen min. Faen heller. Det er ganske sykt. Men ja, den neste databrusen dere bør teste, det er rett og slett den her. Selvfølgelig originalen også, og julebrusen. Men den her tar kaka. Den klarer å fange de tropiske smakene på en så bra måte, uten å være for mektig, for søt eller for syrlig. Og heldigvis uten å være for likt vanlig tropisk jus på kartong. Den har i alle fall alt jeg ser etter i en energidrikk. Og det var det for denne gang. Tusen hjertelig takk for at du så på. Og selvfølgelig en stor takk til Hellhound som sendte meg herligheter. Hvis dere har forslag til andre ting jeg kan teste, skriv det ned i kommentarfeltet. Og likte du denne videoen og vil se mer, trykk tommel opp. Husk også å trykke på abonner om du ikke allerede har gjort det, så ses vi selvfølgelig i neste video. Hell yeah, baby!